Da er vi interessert og veldig spent på å høre hva du har å bidra med, Bård. Takk skal du ha. Da er scenen din. Og takk for å komme hit og snakke til FLT, eller NAFTA, som jeg kaller det. Jeg har faktisk jobbet, eller NFATF da, som det heter i sin tid, jeg har faktisk jobbet for NFATF for 25 år siden. Da kjørte jeg noen lønnsstatistikker for den daværende legendariske hovedkasserer Hans-Jørgen Eriksen. Det var en 2-3 år jeg sto på deres lønningslister. Ikke nok så var det et arbeid som var av midlertidig karakter, og jeg ble hentet inn ved behov og sparket ut det når det ikke var behov. Det var fullstendig uakseptabelt og sannsynligvis i strid med alle lover og regler, Per Fugli. Men det gikk ganske bra likevel. Senere så har jeg jobbet mye sammen med Magnus Midtbø, som dessverre i likhet med Hans-Jørgen Eriksen døde for tidlig. Vi satt sammen i styret i Norges Universitetet og irriterte akademia grønn og blå og hadde det veldig, veldig, veldig moro sammen. Så jeg er en god venn av FLT, det er i grunn av hele NO, dere er vel det nærmeste vi kommer NO i LO, tenker jeg. Det skal jeg kanskje ikke sagt, men sånn er det bare. Vi liker dere, om ikke dere liker oss da. Ok, arbeidsliv for alle, spørsmål, tegner muligheter og begrensninger. Jeg skal naturligvis snakke mest om begrensningene. Jeg er nesten like dystopisk som Per Fugli, men på en litt annen måte. Og så er jeg stort sett enig i det Liv Sandnes sier, altså vi som jobber med sånn, jeg driver jo litt mye av det samme som Liv Sandnes, med sånne analyser og data og statistikk og sånn, og vi er jo, altså, vi har ganske sammenfallende måter å se disse problemstillingene på, altså. Og stort sett alle de dataene hun kom med er jo riktige, altså. Så har jeg noen data som kanskje peker på litt andre ting, men uansett så er vi ganske, jeg tror nok vi er ganske enige, hun liker ikke å høre det, hun heller. Vel, utgangspunktet er jo naturligvis, som vi alle vet, at Norge er i en helt fantastisk situasjon, som alle misunner oss. Jeg har bare tatt ut noen sånne data fra OECD, som jo viser at vi ligger skyhøyt over i inntekt. BNP per innbygger, som er et godt mål på inntekt. Vi ligger skyhøyt over når det gjelder formue, det vil si at vi ikke har behov for å låne noe som helst per år, snarere tvert imot. Vi har en høy sysselsettingsandel, og vi har en veldig, veldig lav arbeidsledighet. Og som Li sier, hva er det som gir oss denne enorme gode situasjonen? Ja, det er naturligvis høy yrkesdeltakelse. Det er helt åpenbart. Det er oljepengene, det er det ikke tvil om. De betyr veldig mye. Men det er først og fremst produktiviteten, altså. Det er den som er den virkelige driveren. Det er det som gjør, Per Fugli, at vi kan ha et av verdens beste helsevesen. Det er at vi har et samfunn som er så produktivt, og som er så rikt, at vi har råd til å holde oss med en så stor og tung offentlig sektor, blant annet et helsevesen som koster 200 milliarder kroner i året, en utdanningssektor som koster 100 milliarder kroner i året, og så videre. Det skyldes at vi er produktive. Det at vi nå jobber halvparten av det vi gjorde, i forhold til for 100 år siden, hvis vi ser på andel av voksenliv brukt til arbeid, mens vi er ti ganger så rike målt i BNP, det skyldes at vi er veldig produktive og veldig effektive. Men den produktiviteten og den effektiviteten, den har altså en slags pris. Og det er mye av det jeg skal komme tilbake til fremover. Den blå grafen, det er Jens Stoltenbergs favorittgraf, og den skal dere sikkert møte mye fremover nå i valgkampen, og den viser hvor mange flere som jobber i Norge nå enn da han tok over. Nå har jeg bare trukket tilbake til 2006, fordi det er noe sånn brudd i statistikken og så videre, men altså bildet er uansett det samme. Og det er imponerende, det er 300 000, eller akkurat der er det 250 000 nye jobber da. Det er antall jobber på venstre akse der. Men det som ikke er fullt så imponerende, det er altså andelen som jobber. Og der har vi altså hatt, faktisk i den grad vi har hatt noen utvikling, det har vært ganske flatt, men vi har faktisk hatt den motsatte utviklingen. Og det er ganske, og det er litt av en tankevekker, altså en periode vi aldri har hatt høyere sysselsettingsvekst enn vi har i Norge i dag, så har faktisk i den perioden samlet sett, har faktisk andelen som jobber gått litt ned, og det var jo også Liv inne på i sitt forelag. Så det som har skjedd, det er at rett og slett, det er jo at Norge er blitt større i den perioden, ikke sant? Vesentlig større, og det skyldes i all hovedsak innvandring.
Vel, hvordan er det da med de som ikke jobber? Og igjen har vi, nå har vi altså noe av de, igjen, noe av de samme, samme grafene som Liv Sandnes viste, bare litt annerledes. Hva driver de som ikke jobber med? I Norge er det svaret ganske enkelt. De som ikke jobber i Norge, de er på en eller annen form for offentlig stønad. I motsetning til andre land, så finnes det ingen, ja, jeg ser bort fra barn naturligvis, men altså voksne, så finnes det ingen, så godt som ingen, det er så få at det ikke viser statistikkene, som ikke enten er i inntektsgivende arbeid, eller på en eller annen form for stønad. Og det vi har, sett, det jeg har tatt ut her, det er altså de helserelaterte trygdeytelsene, hvem som er på de trygdeytelsene. Det jeg har sett bort fra, det er de som er på de arbeidsledige, fordi det er så konjunktur... Det er så konjunkturavhengig, og det spretter opp og ned. Akkurat for tiden er det ferdig med å sprette litt opp igjen, faktisk, for det har vært veldig lavt. Og naturligvis alderspensjonistene, som jo er en sånn mer sånn stabil, en stabil gruppe. Vi kommer tilbake til det. Og der ser vi altså et bilde som viser, altså søylene viser antallet, og de svarte prikkene viser andelen. Og det vi jo ser, det er en ganske kraftig økning i antall og også andel, selv om ikke det fremgår, fra 1995 frem til 2005, og så en fortsatt økning i antallet, men en utflating av andelen fra 2005 og frem til i dag, i all hovedsak drevet frem av en nedgang i sykefraværet. Men, og så er det noen menn her, som vi må ta med, og som ikke kommer frem når vi ser på disse statistikkene, men det ene, det er antall AFP-pensjonister. For det har økt ganske kraftig i perioden, og det vi vet er at hvis det, AFP er på for mange en konkurrent til uføretrygd. Altså hvis du har valget, så går du heller av på AFP, utsetter gjerne uføretrygden et år for å gå av på AFP, for, rett og slett fordi det er en bedre ordning. Så når antallet AFP-pensjonister stiger, så får du et mindre press på uføretrygden, og vi har ikke med antall AFP-pensjonister her, blant annet fordi det er så forferdelig vanskelig tilgjengelig statistikk, men det burde vært med, og det ville nok trukket da uføreandelen litt grann oppover. Det andre, og det er den høyre grafen der, det er den enorme betydningen den høye arbeidsinnvandringen har. Arbeidsinnvandringen, de kommer inn, og så kommer de inn i nevneren, men ikke i telleren. Dette er unge mennesker som kommer og har jobb, de har god helse, de er i en alder hvor uføretilbøyeligheten er veldig liten, og de har heller ikke opparbeidet rettigheter i all hovedsak til å komme inn i disse sosiale trygdeordningene. Så derfor undervurderer disse grafene litt uføretilbøyeligheten i befolkningen. Hvis vi ser på den høyre grafen der, så viser den på en måte det som kalles justert andel. Det er hvis vi ser bort fra innvandringen, så ville uføre, og det er uføre og arbeidsavklaringspenger samlet, så ville tilbøyeligheten vært en annen. Da ville vi hatt en helt annen stigning. Så det ligger et lite sånn moment der som man må ta hensyn til. Og det tredje, det er unge. Hvis en gammel unnlater å bli ufør, og en ung ekstra blir ufør, så vil uføreandelen være konstant der og da. Men i lengden så vil den ikke det. Fordi den gamle skal da ut ganske fort over på alderspensjon, ikke sant? Mens den unge forblir ufør og kommer til å trekke uføreandelen opp i mange, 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 mange år. Og det er i grunnen akkurat det som skjer nå. Uføretilbøyeligheten går ned i de eldste aldersgruppene, og det skyldes blant annet at de som nå blir gamle kommer inn med mye høyere utdanning enn de som var gamle før. Og er det noe vi vet, så er det at utdanning er veldig viktig for å holde uføreandelen nede. Det er mange grunner til det, uten at jeg skal gå inn på det. Men det motsvares altså av en, og dette er veldig, dette ser mer dramatisk ut enn det er, for det er indekstall, og det er lave tall, som Liv også nevnte, for de unge, men det er allikevel en ganske kraftig utvikling i andelen unge uføre 18-24 år, så er det nesten en dobling i andelen på siden 1995 frem til i dag. Og det er klart, det der er en ganske skummel utvikling. Alt i alt så tror jo vi
Ja, vi vet hvem det er også. Det er de som ikke fullfører videregående skole, i all hovedsak. Det er de som havner utenfor. Og det er også litt ubehagelig å tenke på, at det, den andelen som ikke fullfører videregående skole innen 5 år, har ligget stabilt på 30% siden reform 94 kom. Og også før det, når reform 94 kom, blant annet for å gjøre noe med den utviklingen. Det har man ikke lykkes med også. Dette er litt ubehagelige tall. Så vi tror alt i alt, så er det nok sånn at vi må forvente et større andel utenfor arbeidslivet i årene fremover. Og bak alle disse tallene som på en måte, en ting er å forlenge tall, men en annen ting er å se på hvilke drivkrefter som ligger bak dette her, så er det nok, har dette noe med produktiviteten å gjøre. Vi får et samfunn som er stadig mer produktivt, og det er veldig bra. Fordi det skaper verdier som vi alle lever av, og legger grunnlaget for at vi kan holde oss med en god velferdsstat og gode sosiale ordninger. Men det krever en stadig høyere kompetanse blant arbeidsstyrken. Og så er det da en stor del som ikke oppfyller de minimumskravene til kompetanse som skal til for å få en plass i det produktive arbeidslivet. Den som har sagt det mye bedre enn meg, det er Hanne Bjurstrøm, da hun er arbeidsminister, og hun sa: ingen bedrifter kan i lengden sysselsette folk som ikke betaler sin lønn med produktivitet. Og når det koster minimum 500 000 å holde en person sysselsatt i Norge et år, så skal man altså være ganske produktiv for å forsvare den kostnaden. Og ingen leder vil ansette noen de ikke tror vil svare til den kostnaden på lang sikt, det være seg offentlig sektor eller privat sektor eller hvor som helst. Det der er, det gjør at vi på en måte i Norge har to ganske separate arbeidsmarkeder. Et høykompetent arbeidsmarked, hvor det er kamp om arbeidskraften. Og så har vi et for de som ikke har så høy kompetanse, for de som ikke har utdannelse, hvor det er kamp om jobbene. Og de som befinner seg der, det er tre grupper i all hovedsak. Det er unge som har falt ut av utdanningssystemet. Det er innvandrere, både etterkommere og nyankomne innvandrere. Og det er eldre, middelaldrende med lav kompetanse som faller ut på grunn av helse eller arbeidsledighet. Så er spørsmålet, kan vi håndtere det antallet og det økende antallet jeg tror det kommer til å bli? Og svaret tror jeg er nei. Vi klarer ikke det, ikke innenfor dagens lønns- og trygderegime. Vi må huske på det at for de som sett fra en virksomhetsside, så ville det vært greit, man kan bare slippe lønningen nedover, så kan du begynne å ansette folk for å gjøre andre ting, så kan vi få folk som henter, altså, hvorfor kan vi ikke ha noen som går og henter kaffe til oss, og som ordner opp med kopimaskiner og så videre. Det er masse sånne oppgaver som ikke blir utført i Norge. Men problemet er at hvis du senker lønningene så mye at noen er villige til å ansette folk for å gjøre de jobbene der, så vil det lønnsnivået ligge under trygdenivå. Og da får du problemene i den andre enden. For det er klart det er fleksibilitet i den enden der også. Så folk søker ikke mot jobber som er lavere betalt enn det er mulig å få. Enn det er mulig å få i trygd. Og det er mulig å komme seg inn på disse trygdeordningene. Så svaret mitt er nei, egentlig klarer vi ikke det. Men det vi kan, mener jeg, og det vi bør, det er hvis vi skal blinke ut noen av disse gruppene, og det betyr at ikke andre kan prioriteres like høyt, det er å satse på de unge. Det å prøve å fange opp de som ikke lykkes i skolen, prøve å fange opp dem inn i noen praksis i arbeidslivet på et tidlig tidspunkt, før det er for sent. Og det er det når de har gått 2 år på videregående skole, ødelagt for seg selv og andre, og så stuper ut, og så begynner med litt rus og litt rot, og så går det 2-3 år til, og da begynner det virkelig å bli farlig. Så det er der vi må prøve, å komme inn. Og kan virksomhetene komme inn der? Ja, altså, de store bedriftene står jo ikke akkurat i kø da, for å hente inn en 17-åring.
ikke sant, som har litt sånn droppet ut av skolen, masse fravær og litt, rus, litt rusproblematikk og så videre. Men bedrifter er jo enkle. Enkle, de gjør ting hvis de tror de kan tjene på det. Og jeg tror at hvis vi ser på, det er en ordning som fungerer, det er lærlingordningen. Der tar bedriftene altså, og NHO-bedriftene, først i rekken, tar inn en tredjedel av årskullet og gir dem en praktisk opplæring i bedrift. 2 års praktisk opplæring i bedrift. Og det er visse kriterier som er oppfylt, og som gjør at bedriftene gjør dette. Det første er at de ser at her finnes det faktisk et rekrutteringspotensial for dem selv. Altså at de på sikt kan få seg en god medarbeider. Det andre, det er, og kanskje det viktigste, det er at de har ikke noe ansvar. De har ikke noe ansvar ut over disse 2 årene. Altså, når bedrift tar inn en lærling, så er det for 2 år, og når læretiden er slutt, så kan de si, det var hyggelig, vi hadde det fint sammen, nå kan du få det fint sammen med noen andre. Og det gjør de stort sett, de som ikke får jobb i bedrift, de får jobb i lærebedriften, de får jobb i andre bedrifter. Det er altså et veldig godt eksempel på en midlertidig ansettelse. Det tredje, det er at bedriftene får hjelp til det praktiske arbeidet. Altså er det noe de avskyr, så er det sånn papirarbeid og skulle håndtere masse byråkratiske ting. Men når det gjelder fagopplæring, så har vi egne opplæringskontorer som ordner alt det der. Og det fjerde, og det er heller ikke uviktig når det gjelder business, det er at vi får penger. Vi får penger fra staten for å ta den opplæringsjobben. Og jeg tror at hvis vi kunne få noe lignende, så kunne vi kanskje fanget opp en del av de unge som i dag faller ut av videregående skole. Prøve å fange dem opp før de begynner på videregående skole. Gi dem 2 år praktisk opplæring i hvordan det er å jobbe i en bedrift, og så kanskje kan de videreføre det til et fagbrev, eller gå ut og prøve å få seg jobb på det grunnlaget der. Hvor er vi nå? Nå er vi rett over til eldrebølgen. Den er i grunnen ganske grei, altså. For den er så demografisk entydig og klar og håndterbar, og vi vet egentlig så er jo ikke det verre enn at hvis hver og en av oss blir 90 i stedet for 70 år, ja, så må hver og en av oss da husholdere litt med de pengene vi har til rådighet gjennom livet, ikke sant? Vi må bruke litt mindre, sånn at vi kan bruke det spennende over 90 enn 70 år. Det er ingen andre, det kommer jo ikke penger noe annet steds fra, altså. Så det er bare et spørsmål hvordan vi håndterer dette her, og hvordan vi organiserer det. Og jeg tror at altså, det er mye godt å si om pensjonsreformen, og den har hatt positive effekter. Jeg tror ikke det er tilstrekkelig. Men den kommer nok til å... Altså det med levealdersjustering er et klart, veldig godt prinsipp i pensjonsreformen, og aldersopptjening. Begge de to gjør egentlig pensjonssparing litt mer lik sånn som det ville vært hvis pensjonen skulle vært individuelt oppspart. Og det er... Jeg vet at det ikke er mange her som vil gå for en individuell oppsparingspensjonsordning, men som modell man kan søke og nærme seg, så er ikke det noe dårlig, forbilde. Og det er pensjonsreformen. Og det vi ser, det er at pensjonsreformen virker etter intensjonen, i hvert fall ett sted. Og det er i privat sektor med AFP. Andelen som slutter mellom 62 og 66, som slutter i løpet av et år, har falt drastisk fra 2009-2010, altså før reformen, til 2011-2012, altså etter reformen. Og hva skyldes det? Jo, det skyldes at i privat sektor med AFP, altså de som har AFP i privat sektor, det var sånn før at hvis ikke de gikk av når de ble 62, så forsvant hele den der AFP-pengesekken. Du måtte gå av hvis du skulle ha AFP-penga. Men nå er det sånn at selv om du blir stående, så får du alle AFP-pengene med deg. Og da blir naturligvis langt, langt, langt flere stående. Skulle vi hatt en pensjonsreform som hadde vært vellykket, så skulle vi naturligvis gjort det samme for offentlig sektor, hvor alle hadde fått AFP. Men der har altså ikke staten, som egentlig har makt og styring, klart å få parret beina og fått gjennomført pensjonsreformen også i offentlig sektor. Og det bør gjøres snarest mulig.
Men jeg tror uansett så tror jeg nok vi må ha en, vi er nødt til å ha en litt kraftigere lut fremover der også. Fordi det er veldig, veldig, veldig mange også. Vi blir veldig, veldig, veldig mange og veldig, veldig, veldig gamle. Og veldig, veldig, veldig dyre. Ok. Ja. Så helt til slutt. Vi, litt om den. Vi snakker om tre bølger i NHO. Vi snakker om eldrebølgen, og trygdebølgen og migrasjonsbølgen. Det høres liksom litt penere ut enn innvandringsbølgen, men det er jo det det er. Migrasjon er som begge veier, men her er det stort sett enveis kjøring. Regjeringen sa i statsbudsjettet at for å dekke etterspørselen etter arbeidskraft er deres hovedstrategi å mobilisere ubenyttede arbeidskraftressurser, og så videre, og arbeidsinnvandring er et supplement for å dekke behov for arbeidskraft. Det er hva de sier, men som Liv viste hva de gjør, det er noe helt annet. Det er altså at det som dekker arbeidskraftsbehovet i Norge i dag, og vel så det, det er den sterke innvandringen vi har. Og 60% av de nye jobbene har altså, som vi hørte, gått til innvandrere. Og de skaper verdier, ikke minst for NHOs medlemsbedrifter. Det er jo de som ansetter, og det er, altså, arbeidsinnvandring i EØS er jo et forhold mellom den enkelte arbeidstaker og den enkelte arbeidsgiver, og disse arbeidsgiverne er jo ofte våre bedrifter, og de ser da åpenbare fordeler i å ansette folk fra EØS-land, og de jobber, og de skaper verdier. Men de skaper jo også et press i arbeidsmarkedet ved at de etterspør varer og tjenester, og ikke minst ved at den store befolkningsveksten gjør at vi må bygge ut infrastruktur. Hvert år må vi sette opp en by på linje med Sandefjords størrelse, med sykehus, med skoler, med barnehager, med veier, med kloakknett og så videre, for å møte befolkningsveksten som følger av innvandring. Og det skaper jo igjen etterspørsel etter ny arbeidskraft, så dette blir en sånn litt sånn selvforsterkende prosess. Men det som jo er interessant, det er hva skjer på lang sikt. Og da er det EØS-innvandrerne, eller innvandrere generelt, det er spørsmål om yrkesdeltagelse, om verdiskaping, og om trygdetilbøyelighet, som er det interessante. Og der kommer Brochmann-utvalget inn og sier at det der er ikke så veldig greit. For hvis vi aldersjusterer, og det må vi, hvis vi skal se litt langsiktig på det, så har alle grupper av innvandrere til Norge lavere yrkesdeltagelse eller sysselsetting enn det majoritetsbefolkningen har. Og det er klart at på lang sikt så er ikke det gode nyheter for verken for verdiskaping eller for de offentlige utgiftene. Så konklusjonen på dette, det er at skal vi opprettholde verdiskapingen, og skal vi opprettholde velferdssystemet på samme nivå som i dag, aksepterer vi større forskjeller og lar trygdene falle, så kan dette regnestykket gå ihop. Hvis vi ikke aksepterer det, og det er mange grunner til at vi ikke vil ha større forskjeller i Norge, som jeg fullt ut deler, da skal vi få litt av en jobb fremover med å få alle disse tingene til å henge sammen.